1789, 1995, 1675, 1916, 1966, 1760. Og etter de menneskeskapte klimaendringene ser vi nå. Hei! Hei, jeg er Ronny fra Alternativ Media. Nå står vi utenfor Norsk Skogsmuseum i Elverum. Og ved siden av denne berømte stenen som viser forskjellige flomhøyder gjennom tida. Det er mindre flom nå enn det var i 1897, 1867, 1852, 1760, 1966 og så videre. 1788 så var det helt oppi der. Nå, med såkalte menneskeskapte klimaendringer, så er vi nedi her, og det har vært verre. Stoleidrykke på tusenvis av forskere, du da. Han kan ikke si æron, vet du. Og det her er ikke noen påstander som kommer fra en kjøpt og bestilt globalistisk forskningsstudie, som tilfeldigvis alltid, som har for dumt svaret, går i retning av hva globalistene vil. Det er heller ikke dokumentert svart på hvitt, jeg sa nå. Det er dokumentert rissa i sten gjennom flere hundre år, hvor vannet har gått alle tider. Nei, for 200 år siden så var det ikke klimaendringer, da var det bare været som gjorde at vannet steg. Vi får aldri noe svar når vi stiller spørsmålet. Hvorfor var det en nesten 2 meter høyere flom på slutten av 1700-tallet her? Hvorfor var det for 25 år siden, det sies på den flommen og det været som har vært noe av det verste på 25 år? 25 år er ikke lang tid. Hvorfor var det verre for 25 år siden og for 200 år siden? Med sånne spørsmål som er rissa i sten, så får vi ikke noe annet svar enn stoleidrykke på tusenvis av forskere, du da. Eller jeg mener konspirasjonsteori. Det er ikke noe som helst tvil om at det her er en alvorlig flom som ikke dukker opp så ofte. Flommer skjer i området her hvert år. Det her er ikke noe nytt. Men om det menneskeskapte klimaendringer, det er en helt annen ting. Var det menneskeskapte klimaendringer på 1790-tallet når vi så det høyeste? Men jeg tror jeg vil være linseløs, ja. Jeg tenker ikke hva skal på en paro. Og så har vi Alternativ Media. Vi skal nedover på Arendalsuka og stille en del spørsmål. Der er en rekke viktige personer. Vi skal være der noen dager, gå til diverse stands, send direkte, lag video, virkelig, virkelig lever. Hvis du har lyst til å støtte vårt arbeid, blant annet det at vi drar til Arendal, stiller kritiske spørsmål, gjør oss vanskelig, kanskje det danner en litt sånn stemning som gjør at idyllen sprekker litt på det kunstige ytringsfrihetsmiljøet vi har i Norge, så støtter oss med å sende SMS til 2003 med kodeord AM49. Da betaler du 49 kroner i måneden for å støtte oss. For å avslutte abonnementet, så sender du AM49 stopp til 2003. Vi ses i Arendal. Vi må spise insekter for å gjedde miljøet.